Det er brann i Det islamske hus. ISILs herjinger i Syria og Irak har sørget for det. Denne bevegelsens grusomheter, som blir religiøst begrunnet, har gjort det nødvendig for svært mange muslimer, både i muslimske land og i Vesten, å ta et oppgjør, særlig med to dogmatiske aspekter, ved en ganske så bokstavtro tolkning av sin religion. At hudutstraffene er lover bestemt og forordnet av Gud, og at væpnet aggressiv jihad er en ikke bare tillatt, men en påbudt eksersis innenfor islam. Det er neppe tvil om at ISILs grusomheter, som så langt har toppet seg med brenningen av den jordanske flyveren, har fått svært mange muslimer til å endre fokus fra islam mot Vesten og oss mot dem perspektivet, til et religiøst indre oppgjørsperspektiv, der valget i hovedsak står mellom en totalitært orientert ideologi og en religionsforståelse som har en plass innenfor demokratiske og menneskerettslige rammer. I så måte kan en håpe at tross all ondskapen kan komme noe godt ut av det som skjer i Syria og Irak.